Så fint vær vi har i dag, Anders. Ja, Anna, perfekt for å se solformørkelsen. Jeg er litt spent. Har du sett den før? Nei, dette er min første solformørkelse. Det er min andre. Den første var i Bergen. Kult! Hvor gammel var du da? Jeg var 10 år gammel, så jeg husker ikke alt. Jeg har bare sett bilder før. Dette blir gøy. Vi må bruke solformørkelsesbrillene, ikke sant? Ja, det er veldig viktig for øynene. Teleskopet ditt ser spennende ut. Takk. Det er lite, men det fungerer bra. Vil du prøve det senere? Gjerne. Har du studert solformørkelser før? Bare litt på skolen. Læreren min elsket astronomi. Solformørkelser skjer ikke så ofte her i Norge. Nei, vi er heldige i dag. Det skjer bare hvert 10. år. Skyene ser heldigvis ikke ut til å dekke sola nå. Nei, himmelen er nesten helt klar. Solformerkelsen varer vel bare noen minutter? Ja, den totale fasen varer kanskje bare 2 minutter. Så vi må følge godt med, og ikke blinke for lenge. Sant. Var det mange folk i Bergen sist? Ja, mange samlet seg i parker og på fjellet. Jeg liker at vi har mer plass her nå. Det er rolig og stille. Bare oss, gresset og fuglene. Har du skrevet noe i notatene dine? Ja, litt fakta om solformørkelser og tidspunktene. Kan du lese noe for meg? Solformørkelse skjer når månen dekker solen helt. Noen tror jo at det bringer lykke å se en. Kanskje vi får litt ekstra lykke i dag? Jeg håper det. Nå begynner det snart, ser du. Ja, det blir mørkere. Vi må ta på brillene. Hei, jeg vil gjerne leie en båt uten førerkort. Hei, det går helt fint. Har du båterfaring? Litt, men jeg har aldri kjørt båt alene før. Ingen problem. Jeg kan vise deg alt du trenger å vite. Takk. Hvor langt kan jeg kjøre med båten? Du kan kjøre oppover elva i 2 timer før du må snu. Det er flotte steder langs elva, som Lillevik og Bråte. Må jeg følge en bestemt rute, eller kan jeg velge selv? Du kan velge selv, men følg hovedløpet i elva. Er det noen regler jeg må vite om? Ja, bruk alltid redningsvest, og kjør sakte ved brygger. Har dere redningsvester her? Ja, vi har vester til alle. Du må bruke vesten. Fint. Hva med båten? Er den lett å styre? Den er veldig enkel. Jeg viser deg hvordan motoren virker. Tusen takk. Må jeg tenke på drivstoff underveis? Nei, du får nok bensin til hele turen. Hva skjer hvis jeg går tom for bensin?
Da ringer du meg, så kommer jeg og hjelper deg. Det er betryggende. Kjører man gjennom sluser her? Ja, det er én sluse på ruten. Jeg forklarer hvordan den virker. Jeg har aldri brukt sluse før. Er det vanskelig? Nei, det er ganske lett. Bare følg instrukser og vent på grønt lys. Hvor lang tid tar det egentlig å komme gjennom slusen? Det tar cirka 10 minutter. Vær tålmodig, det er vanlig her. Lurer på, finnes det noe å se underveis? Ja, du kan se mange fugler og gammelt bindingsverkshus. Noen steder kan du se gamle vikingskipkopier på elva. Oi, det visste jeg ikke. Det vil jeg gjerne se. Da anbefaler jeg å holde mot vestsiden etter slusen. Hva om det plutselig begynner å regne? Båten har kalesje. Du kan trekke den opp om det regner. Bra! Hvor skal jeg levere båten tilbake? Du leverer den her, på samme sted, innen klokka 6. Flott, jeg gleder meg. Kan vi gå gjennom alt sammen nå? Selvfølgelig. Jeg viser deg båten og alt du trenger å vite. Hei, Erik. Takk for at du vil hjelpe meg i dag. Ingen problem, Anna. Det er koselig å være her sammen. Kan du sette eskene på bordet? De skal stå foran. Selvfølgelig. Skal jeg plassere glassene ved siden av? Ja, det blir fint. Husk at de må ikke være for nær kanten. Ikke noe problem. Jeg liker å pynte til jul. Hva synes du om denne kransen? Skal vi henge den opp? Ja, den er kjempefin. Hvor vil du ha den? Over skiltet, kanskje? Da ser alle den godt. God idé. Vet du, mange her baker pepperkaker til jul. Ja, jeg har bakt dem selv. Vil du smake igjen? Gjerne. De ser veldig gode ut. Takk. Hva skal vi gjøre med julelysene? Skal de ligge rundt bordet? Det blir hyggelig. Jeg kan sette dem rundt varene. Perfekt. Vi må skikke at de virker først. Det er sant. Skal jeg koble dem til strøm nå? Ja, gjør det. Pass på at du ikke sklir på snøen. Snøen gjør det så julete her. Jeg liker det. Jeg også. Men vi må kle oss godt. Det er kaldt i dag. Hvilke priser skal vi sette på syltetøyglassene? De skal koste 50 kroner stykket. Og småkakene, er det 30 kroner for en pose? Ja, det stemmer. Her er prislappene. Kan du sette dem på? Selvfølgelig! Det blir lettere for kunden å se prisene. Vi har mye håndlaget her. Mange liker hjemmelaget til jul. Det er sant. Jeg kjøper alltid hjemmebakst på julemarkedet. Så hyggelig å høre. Jeg håper vi selger mye i dag. Jeg tror det. Stemningen her er så fin. Kjenner du til julemarkedet i Bergen? Det er veldig kjent. Ja, jeg har vært der.
Mange boder og fine lys. Kanskje vi kan besøke det sammen neste år? Gjerne, men først selger vi alt vårt her i dag. Tusen takk for hjelpen, Erik. Du er en god venn. Bare hyggelig, Anna. Nå kan julemarkedet starte. Hei, jeg vil gjerne ha litt informasjon om badelandet. Hei! Selvsagt, jeg kan hjelpe deg. Hva vil du vite? Hva koster billettene for voksne og barn? En voksenbillett koster 250 kroner. Barn betaler 150 kroner. Får man rabatt med familie? Ja, familiepakke for 2 voksne og 2 barn er 700 kroner. Er det mulig å reservere på forhånd? Ja, du kan reservere her ved resepsjonen nå. Flott! Hvor lenge kan vi være i badelandet? Billetten gjelder hele dagen, fra klokka 10 til 18. Er det garderober her? Ja, det finnes både dame- og herregarderobe med skap. Må jeg betale for skapene? Nei, skapene er gratis. Du får en nøkkel her. Hva slags bassenger har dere? Vi har bølgebasseng, barnebasseng og vannsklier. Vi har også utendørsbasseng om sommeren. Har dere kafé eller kiosk her? Ja, vi har en fin kafé med smørbrød og is. Kan man ta med egen mat? Ja, det er lov å ta med mat, men ikke glassflasker. Det var lurt. Er badeland populært her i Oslo? Ja, spesielt om vinteren kommer mange hit for å bade. Badeland er populært blant barnefamilier og ungdommer. Har dere svømmekurs? Ja, vi har kurs for både barn og voksne. Vil du vite mer? Kanskje en annen gang. Jeg vil reservere til i dag. Hvor mange personer gjelder det for? For meg, kona mi og 2 barn, takk. Supert! Da er det familiepakke til 700 kroner. Kan jeg få navnet ditt til reservasjonen? Ja, jeg heter Anders Nilsen. Takk, Anders. Skal dere bade med barna hele dagen? Ja, barna elsker å svømme og prøve vannskliene. Perfekt. Barna må bruke armbånd, som dere får her. Tusen takk for hjelpa. Vi gleder oss veldig. Bare hyggelig. God fornøyelse i badeland. Hei, Erik. Er du klar til å hjelpe meg med påskejakten? Hei, Anna. Ja, jeg gleder meg. Hvor mange barn kommer? Det kommer 6 barn i dag, så det blir livlig. Så gøy! Hvor skal vi gjemme eggene? Vi kan bruke busker og blomsterpotter her i hagen. God idé! Jeg har mange fargerike påskeegg med meg. Fint! Egg med sjokolade pleier å være mest populære. Vi må passe på at ingen egg er for vanskelig å finne. Ja, de yngste barna må også finne noen egg. Bør vi lage en regel om maks antall egg per barn?
godt forslag. Hva med 4 egg per barn? Perfekt. Da får alle like mange, og ingen blir lei seg. Bør vi forklare reglene før jakten starter? Ja, det er lurt. Da vet barna hva de kan gjøre. Vi sier at de må holde seg i hagen og ikke gå ut på gata. Sikkerhet først. Hagen her er trygg og oversiktlig. Vi burde kanskje merke grensene med et tau? Ja, jeg finner et tau og lager en runding rundt området. Super! Kan du hjelpe meg å legge noen egg bak benken? Selvfølgelig. Skal vi også sette noen nær trærne? Ja, bare ikke for høyt. Barna når dem ikke, da. Visste du at påskeeggsjakt er populært i Norge også? Ja, jeg leste at det startet på 1900-tallet her. Mange maler egg hjemme sammen før de skjuler dem. Jeg synes de fargerike eggene gjør hagen så glad. Enig. Har du små premier til barna som finner spesielle egg? Ja, jeg har kjøpt noen klistremerker og små leker. Kjempeidé! Da blir det ekstra gøy å finne de spesielle eggene. Skal vi telle eggene, så vi vet når alle er funnet? Ja, la oss telle sammen. Hvor mange har vi nå? Jeg har 10 egg i kurven min. Hvor mange har du? Jeg har 7. Det blir 17 til sammen. Perfekt! Nå er vi klare for påskejakten. Dette blir en fin dag. Takk for at jeg får hjelpe til. Hei! Velkommen til kaffeverkstedet mitt. Tusen takk. Jeg heter Ingrid. Jeg gleder meg. Hyggelig å møte deg, Ingrid. Jeg er Erik. Hyggelig, Erik. Jeg elsker kaffe. Hvor begynner vi? Vi starter med å lære om kaffens opprinnelse. Ser du disse bønnene? De kommer fra Etiopia. Å, spennende! Er smakene forskjellige? Ja, veldig. For eksempel er etiopisk kaffe fruktig. Hva med kaffe fra Brasil? Smaker den annerledes? Ja, brasiliansk kaffe er ofte nøtteaktig og søt. Jeg liker søt kaffe. Hvordan ristes bønnene? Vi har lys, mellom og mørk brenning her. Kan jeg lukte forskjellen på brenningene? Selvfølgelig. Her er en lysbrent bønne. Denne lukter friskt. Har du en mørk også? Ja, her er en mørkbrent. Den lukter kraftigere. Wow! Den er sterk! Hvilken metode bruker vi? Vi bruker håndbrygg i dag. Det gir ren smak. Håndbrygg? Bruker du filter og vannkanne? Ja, det stemmer. Jeg heller vannet sakte over kaffen. Det ser gøy ut. Kan jeg prøve? Selvfølgelig. Her. Hell varmt vann over kaffen. Det lukter godt. Hvor lang tid tar dette? Cirka 3 minutter, så er det klart.
Hva slags smaker skal jeg kjenne etter? Prøv å finne frukt, nøtter eller, ja, kanskje sjokolade. Min kaffe smaker litt som bær og sitrus. Veldig bra. Denne kaffen har bærnoter. I Norge drikker vi mye kaffe, ikke sant? Ja. Ja, Norge er blant de største kaffedrikkerne i verden. Har du en favorittkaffe, Erik? Jeg liker kenyansk kaffe. Den er syrlig og kompleks. Takk for all lærdommen. Dette var veldig spennende. Bare hyggelig, Ingrid. Du er flink til å smake. Hei, Erik. Takk for at du hjelper meg i dag. Hei, Ingrid. Selvfølgelig, det er hyggelig å hjelpe deg. Jeg tenker å sette opp en regnvannstank i hagen. Det er en god idé. Regnvann er nyttig for hagen. Ja, jeg vil spare vann og bruke mindre fra springen. Hvor stor tank vil du ha? Har du tenkt på kapasitet? Denne er på 300 liter. Tror du det er nok? For en liten hage er det perfekt. Lett å bruke. Hvordan kobler jeg tanken til takrenna? Du trenger en regnvannsfilter mellom renna og tanken. Se, her er det et filter i settet ditt. Jeg ser det nå. Er det vanskelig å montere? Nei, vi gjør det sammen. Først må vi finne rett sted. Jeg tror bak garasjen er bra. Der er det mye plass. God idé. Den bør stå i skyggen, så vannet holder seg kaldt. Så fint å lære noe nytt. Takk for tipset. Bare hyggelig. Visste du at mange norske hjem har slike tanker? Nei, det visste jeg ikke. Det burde vi gjøre mer av. Regnvann kan du bruke til planter, bilvask og til å vaske terrassen. Kan jeg bruke det til å vanne grønnsakene mine? Ja, det er helt trygt for planter og grønnsaker. Hvor ofte må jeg rengjøre filteret? 1 gang i måneden er smart, særlig om høsten. Ok, det klarer jeg. Tar det lang tid å installere alt? Nei, vi bruker kanskje en time eller 2. Vil du lese instruksjonen, eller starte med verktøyene? Jeg liker å lese instruksjonene først. Hva med deg? Jeg fikler gjerne med verktøyet. Vi er et bra team. Ja, det er bra. Hvor skal vi sette utløpet? På baksiden, så vannet kan renne ut i blomsterbedet. Perfekt! Da får blomstene mine alltid vann. Og husk, en full tank veier mye, så den må stå stødig. Det skal jeg huske på. Nå føler jeg meg klar til å begynne. Flott, Ingrid. Vi starter nå, så blir det raskt ferdig. Hei, jeg heter Ingrid. Er dette inngangen til slottet? Hei, Ingrid! Ja, du er på riktig sted. Velkommen. Takk. Hva er åpningstidene i dag? Vi har åpent fra klokka 10 til 17. Så fint.
Er det guidet omvisning tilgjengelig? Vi har audioguide på norsk og engelsk. Koster det ekstra med audioguide? Nei, den er inkludert i billetten. Perfekt! Hvor mye koster en billett for voksne? En voksenbillett koster 120 kroner. Har dere studentrabatt? Studenter betaler 70 kroner. Det passer bra. Kan jeg kjøpe billetter her? Ja, jeg kan selge deg billetter nå. Vil du kjøpe en billett med en gang? Ja, gjerne. Kan jeg betale med kort? Vi tar både kontanter og kort, så det går bra. Er Slottshagen åpen for publikum i dag? Ja, hagen er veldig fin nå på våren. Kan man spise medbrakt mat i hagen? Ja, det er lov å ha piknik på gresset. Så hyggelig! Finnes det benker ute i hagen? Det er flere benker og en kafé i hagen. Er det lov å ta bilder inne på slottet? Ja, men uten blits, for å beskytte kunsten. Det forstår jeg. Er det noe slottet er kjent for? Slottet er kjent for sin vakre ballsal fra 1700-tallet. Spennende. Er det parkeringsplass i nærheten? Det er gratis parkering bak slottet. Er det langt å gå fra parkeringen til inngangen? Nei, det tar bare et par minutter til fots. Tusen takk for hjelpen. Jeg gleder meg til besøket. Bare hyggelig. Håper du får en flott dag på slottet. Hei, Erik! Gleder du deg til filmkveld i kveld? Ja, Maria. Det blir koselig med film og popcorn. Har du testet prosjektoren? Ja, jeg koblet den til TV-en. Bildet er klart. Supert! Skal vi bruke Netflix, eller har du DVD-er? Vi kan se film på Netflix. Har du noe forslag? Hva med en norsk film? Kanskje Bølgen? God idé. Jeg liker også nordiske thrillere. Har du poppet popcorn allerede? Nei, ikke enda. Skal jeg gjøre det nå? Gjerne. Jeg elsker duften av fersk popcorn. Kult! Vil du ha smør eller bare salt på? Bare salt, takk. Smør gjør det litt for fett. Visste du at popcorn kom til Norge på 1930-tallet? Nei, det visste jeg ikke. Spennende. Hvilket teppe skal vi bruke i sofaen? Det store blå er mykt og varmt. La oss bruke det. Flott. Skal jeg hente putene også? Ja, det gjør det enda koseligere. Har du invitert noen, forresten? Nei, det blir bare oss to i kveld. Perfekt. Da kan vi velge akkurat det vi vil se. Vil du ha noe å drikke til filmen? Ja, kanskje litt brus eller jus. Jeg kan hente eplejus i kjøleskapet. Kjempefint. Har du sett Bølgen før? Nei, det blir første gang for meg.
Da blir det ekstra spennende. Den er inspirert av virkelige hendelser. Oi, jeg liker filmer med ekte bakgrunn. Alt er klart her. Popcorn er ferdig. Flott. Jeg setter på filmen nå. Sett deg godt til rette, Erik. Takk, Marie. Nå er det endelig filmkveld. Hei, kan du hjelpe meg med fergeinformasjon? Hei, selvfølgelig. Hvor vil du reise i dag? Ja, skal til Bergen. Når går neste ferge dit? Neste ferge til Bergen går klokka 12:15. Takk. Hvor kan jeg kjøpe billett? Du kan kjøpe billett her i skranken, eller på automaten der borte. Er det mulig å betale med kort? Ja, du kan bruke kort eller kontanter. Hvor lenge varer selve fergeturen? Turen tar omtrent 2,5 timer. Finnes det noe å spise ombord? Ja, det er en liten kafé på fergen. Så fint. Kan jeg ta med kofferten min ombord? Ja, det går bra. Det er plass til bagasje på fergen. Hvordan går jeg ombord? Må jeg vise billett først? Ja, du viser billetten på terminalen før du går ombord. Når må jeg være ved fergen? Du bør være her minst 15 minutter før avgang. Er det wifi på fergen? Ja, det er gratis wifi på hele fergen. Har du noen tips for tiden ombord? Utsikten fra dekk er veldig fin. Du kan se mange øyer. Det er ofte måker, og du kan noen ganger se seler. Det visste jeg ikke. Høres spennende ut. Er det mange passasjerer i dag? Det er ikke så mange i dag. Det er rolig på ferga. Fint. Er det ladestasjoner for telefonen? Ja, du finner ladestasjoner ved kaféen. Når er vi fremme i Bergen? Fergen er fremme cirka klokka 2:15. Hvordan vet jeg når jeg skal gå av? Det blir ropt opp i høyttaleren rett før ankomst. Du kan også følge skiltene ut av fergen. Tusen takk for all hjelp. Bare hyggelig. God tur til Bergen.